Bjørge, dette blir sammen med Anders Skinheim, Henrik Husby, Henrik Holmen, Daniel Larsson og senatene Skolemeisters. Vi har to kraftdommer av oss på vår årlig rettveien hvilket er. Det er farlig, Håkan. Håkan! Håkan, vi! Håkan! Gi på! Vær inn foran! Kom igjen da!
Thank you.
til 1-0 ved Elton Lund. Oh!
Hallo, Max! Det er altfor lange avstander! Altfor lange avstander! Venstre! Venstre!
Som varmer opp. Bra, Herman! Hjelp ham! Henrik!
Hvor spiller Sam? Fram! Ja! Ja, bare ta den med meg! Jo! Men det er ikke noe med fritt, det er noe med fritt!
nå! Alt for mye frem og tilbake! Frispark? Ja. Det er helt utrolig. Thank you.
igjen, smart! Hvorfor baller? Hvorfor baller? Kom, kom, kom! Kom, kom!